Breivik, i hvert fall innledningsvis, hentet jo mye, ikke fra det tradisjonelle nødvendigvis nazimiljøet, men fra et miljø med mye tettere bånd opp mot det politiske establishment. Og nå er det veldig fristende, og det kommer jeg også til å minne alle på. Vi husker det alle, vi vet alle. Men hvilket parti var Anders Behring Breivik medlem i? Hvor var det han trodde at han kunne få et spillerom for sin ideologi? Og hvor var det han ble inspirert for å gå inn i den politiske handlingen? Det var det samme partiet. Hvis leder, eller hun var vel faktisk blitt leder da, ikke lenger formann, Siv Jensen, ytret at var det virkelig offeret i etterkant av 22. juli. Hun da mente at Arbeiderpartiet brukte 22. juli som et, i en skitten valgkamp mot Fremskrittspartiet. En påstand som i det minste vil antyde en heller dårlig gangsyn, men det sier også litt grann om hvordan man ser på samfunnet, hvordan man ser på helheten, når man greier å så til de grader prøve å slå en mynt på en slik hendelse, som nettopp ved å prøve å fremstille seg selv som et offer, når ingen FRP-ere, i hvert fall ikke på Utøya, ble skadet eller var tilsiktede mål.